Ingen i skihistorien har noen gang klart en lignende bragd. Ingen har heller vunnet sesongens tre første verdensklassesprinter før. Helt til Kolleo klarte det i høyden i Davos på det som var en kald og forblåst lørdag ettermiddag. Les også, her startet Klabo-eventyret. 21-åringen har etablert seg som et fenomen etter debuten for et drøyt år siden. I Sveits fortsatte Klabo å vise hvorfor. Allerede i prologen knuste unggutten alle. Det gjorde han kontrollert og lekent også i kvartfinalen og semifinalen. Og i finalen var verdenscuplederen igjen råest av samtlige. Byåsen-gutten satte stor fart fra start av. Kun Federico Pellegrino holdt følge inn på andre runde. Da 21-åringen dundret på i bakken virket det avgjort. Klabo så kontrollert bakover i utforkjøringen før oppløpet og konstaterte at italieneren var 30 meter bak. I mål var han nesten to sekunder foran Pellegrino, som applauderte Klabo i det han passerte mållinjen, mens Alexander Bolsjunov tok tredjelassen. Ritomati Hakola, Rikard Schve og Gleb Reivik havnet på plassene utenfor pallen. Les også, Klabo skjermes. Superlativene har haglet fra både lagkamerater, trenere og konkurrenter det siste året. Det finnes egentlig ikke flere igjen å bruke. Det betyr ikke at oppmerksomheten rundt Norges langrennsjuvel kommer til å avta. Den vil bare bli større og større. Allerede før helgens renn i Davos følte landslagsledelsen seg nødt til å skjerme stjerneskuddet. Pågangen er på et kritisk nivå, mente sjefen Vidar Løfshus. Klabostillen, det er ikke rart. For per dags dato er 21-åringen som Norges aller sterkeste mann i det som er en uhyre viktig OL-sesjong. Det blir også med lørdagens seier denne helgen. Søndag står han over 15 kilometer for å trene. Fått med deg. Russland kastet ut av OL. Emil Iversen kom videre fra kvartfinalen på tid, men i semifinalen kort tid etterpå var han sjanseløs på finaleplass. Det var også Håvard Solås Taugbøl i den andre semien. Fått med deg denne. Sundby er syk, og isolert fra troppen. Sondre Turvoll Fossli, Pål Golberg og Sindre Bjørnestad Skar maktet ikke å gå videre fra kvartfinalene. PS, Finn Hoggen Krogh har fått en marerittstart på sesongen. Den ble ikke bedre av at han, som før sesongstart ble lovet ankeretappen i OL, røk i prologen etter å ha falt. Klabohyllest fra Sundby. Har du en mening om denne artikkelen? Du må bruke ditt eget navn hvis du skal delta i debatten. Respekter andres meninger og husk at mange kan se hva du skriver. Brudd på reglene kan føre til utestengelse.